det en ting som har satt seg mer og mer i meg i løpet av de årene jeg har fulgt spillbransjen, det hvor vanvittig tidkrevende, utfordrende og intenst det å lage moderne spill. Satt sammen av tusenvis av ulike deler, systemer og ikke minst mennesker som skal fungere sammen og ikke krasje med hverandre. Hvert spill som faktisk blir ferdig en bragd, og hvert spill som i tillegg blir ordentlig bra, et under. Og så har du de spillene som forandrer spilllandskapet for alltid. Som treffer dette mediet som bomber, som blir husket som det beste av det beste, og sementerer seg som en urokkelig del av spillhistorien. De spillene helt mirakuløse. Blant dem finner vi giganter som Super Mario 64, Chrono Trigger, Ocarina of Time, Half-Life, Dark Souls, Portal og ikke minst Final Fantasy 7. Å si at Final Fantasy 7 et av tidenes mest elskede spill ikke å overdrive. 23 år senere finner man det fortsatt på toppen av manges lister over tidenes beste spill. Det var det første Final Fantasy-spillet utgitt på PlayStation, det første som tok farvel med 2D-sprites og innførte nymotens 3D-grafikk, og det første som forlot middelalderen til fordel for en mer moderne setting. Det var nesten alene grunnen til at japanske rollespill som sjanger ble popularisert her i Europa. Personlig har jeg alltid vært en Final Fantasy 9-mann, men gullalderen til denne serien var såpass vanvittig bra at de andre ikke ligger langt bak. Og den kulturelle betydningen av Final Fantasy 7 sterkere enn noe annet spill i serien. Det var også et spill som hadde en del på hjertet. Dette var en historie om miljøvern, klasseskille, tap og evnen til å finne håp og mot i en mørk og undertrykkende verden. Det hadde sterke rollefigurer, en av tidenes mest ikoniske bad guys, og en historie med minneverdige scener og store vendinger jeg ikke skal spoile nå som noen sannsynligvis vil se dem for første gang. Verden, og da spesielt storbyen Midgar, føltes massiv og realisert på en helt annen måte enn i tidligere spill. Og kampsystemet var mer flashy og filmatisk enn det noen gang hadde vært. Final Fantasy 7 også 23 år gammelt. Det befinner seg midt i den kleine 3D-puberteten på slutten av 90-tallet, der figurene ser mindre ut som mennesker og mer ut som Playmo-figurer av Shippern. Det fikk en veldig mye dårligere engelsk oversettelse enn det fortjente, og selv om det fortsatt et skikkelig kvalitets-JRPG, det litt tungt å gå tilbake til i 2020. Så helt siden PlayStation 2 har fansen drømt om hvor bra dette kunne vært hvis det bare ble litt oppdatert. Og det bringer oss til PlayStation-konferansen i Los Angeles, E3 2015. Yet with each fond remembrance, we knew those encountered were not forgotten. That someday we would see them again. The reunion at hand may bring joy, it may bring fear, but let us embrace whatever it brings. For they are coming back. The promise has been made. Fantasy 7 Remake endelig ute. I hvert fall på en måte. Det vi ikke visste på E3 2015 var at dette ikke blir ett spill, men en serie av spill der dette det første. Det tar for seg de første 7-8 timene av originalspillet, med andre ord hele historien i Midgar, og lager et 40 timer langt spill av det. Og du tenker kanskje nå at det høres ut som en usedvanlig dårlig idé, det gjorde i hvert fall jeg, men dette funker overraskende bra. Midgar som setting og alle figurene og historietrådene vi følger der kler å bli bygd videre på. Det som så vidt var statister i originalspillet her rollefigurer man blir kjent med. Hver store vending i historien får mer tyngde og pusterom, og samfunnet Midgar blir skildret her på en måte det aldri har blitt før.
Jeg var litt redd for at Square Enix ville ta en Ubisoft på denne remaken og benekte de politiske budskapene I originalen. Men tvert imot har de blitt enda tydeligere, og ikke minst mer relevante nå enn de var I 1997. You're gonna stand there and pretend you can't hear the planet crying out in pain? I know you can! You really hear that? Historien begynner nå som før med en showcase av Midgar. Du inntar rollen som Carefaced leiesoldat Cloud Strife på oppdrag med miljøaktivistene Avalanche. Målet å plante en bombe I en av reaktorene til Shinra, et super-megacorporation som pumper planetens livskraft som drivstoff inn I de luksuriøse hjemmene til de rike. Og nå som planeten I ferd med å dø, må Shinra stoppes by any means necessary. We can take it! Make it rain! Med andre ord kaster dette spillet deg rett ut I dramatiske oppdrag og masse action. Derfra blir du gradvis introdusert til nye medlemmer av Avalanche, mystiske fremmede blomsterdamer og deler av Midgar vi aldri fikk se I originalen. Og jeg må igjen si hvor fantastisk realisert denne byen I spillet. Jeg fikk virkelig føle på kroppen det brutale skillet mellom overklassen som bor på toppen av den store metallpizzaen, og de fattige som må leve I slummen, bokstavlig talt under de rike. Det ikke så veldig subtilt, men det gjør inntrykk. Og ingenting I Final Fantasy VII Remake spesielt subtilt. Rollefigurene oser av personlighet som aldri før, trofaste mot den fargesprakende 90s-looken de alltid har hatt. Når en grafisk stil blir såpass oppdatert som dette her, det lett å bomme på hvordan ting kan og bør se ut. Men de nailer det. Hver eneste figur ser ut akkurat som de skal, og enda litt bedre. Ikke bare de helt umulig pene mennesker, men de så tydelige I både stil og personlighet. Disse figurene definisjonen på larger than life. Og her ble jeg bedre kjent med dem, og mer glad I dem enn jeg noen gang gjorde I originalspillet. Ikke alle figurene skrevet like bra. Wedge faller inn I den typiske stor mann som alltid sulten-stereotypen, og jeg var litt spent på hvordan Barrett ville fungere I 2020, som I originalen var den eneste mørkhudda personen I spillet, og en sinna karikert, brautende Mr. T-kopi med kanonarm. The 90s. Og han fortsatt alt det der. Men denne gangen får vi også se han så mye mer. Vi får se Barrett som karismatisk leder av Avalanche, og ikke minst som veldig charmerende pappa. You know what else good girls do? They go to bed on time. Come on. But I'm not tired. I want to talk some more, Daddy. All right, but just this once. Aerith mer interessant, vittig og sprudlende enn før. Shit. Og Tifa mer selvsikker og samtidig mer reflektert. Alle disse figurene har nok nyanser til at det en glede å følge dem gjennom historien. Men kanskje vær bevisst på at dette fortsatt bare starten på historien, en start der hovedpersonen Cloud Strife et first class rasshøl. Remaken gjør en god jobb med å vise at dette en front for å skjule veien som ligger bak, men kanskje ikke forvent å bli fan av Cloud helt ennå. Come on, nobody do something this crazy just for money. They may not think you're a true believer, but you know what I think? Not interested. Men la oss legge fra oss historien og snakke litt om hvordan denne remaken å spille. Det originale spillet hadde et turbasert kampsystem med random battles, og denne remaken har ingen av delene. Her styrer du fritt den figuren du vil, du har egne knapper for angrep, block og dodge, og du pauser kamper for å velge mer avanserte moves. Du kan velge å spille på classic mode, som gjør de nye action-delene automatisk og ligner litt mer på gamle dager hvis du vil. Og jeg skal ikke fortelle noen hva som riktig og feil måte å spille på, men jeg vil likevel anbefale å ikke tenke at dette skal være mest mulig som originalen. For dette et nytt spill med et helt nytt kampsystem, og jo mer man aksepterer det, jo mer glede tror jeg man får ut av det. Det kan ta en del tid før det nye systemet virkelig sitter, og de fleste vil nok knote litt I starten. Men når ting endelig begynner å klikke, det vanvittig gøy, og får I hvert fall meg til å føle meg som en veldig, veldig kul spiky soldier boy. Det som derimot ganske velkjent utstyr og materia-systemet, som nesten identisk som I originalen. Våpen har såkalte materia-slots, som du kan bruke til å spekke figurene dine som du vil, med magi og abilities du synes passer best til akkurat den figuren. Nå kan du også oppgradere våpen, som betyr at ingenting blir utdatert underveis, og hvert våpen matcher sin helt egen spillestil. Hvis du ikke synes Cloud Cloud uten sitt Massive Buster Sword, kan du bruke det gjennom hele spillet hvis du vil. Det også verdt å nevne at når du kommer til slutten av historien, låser du opp Hard Mode. En slags New Game Plus, der du beholder levels og stash fra første gjennomspilling, og møter tøffere fiender uten å kunne bruke items. Og det var først I Hard Mode jeg virkelig fikk øynene opp for dybden I det nye kampsystemet. Jeg en som I utgangspunktet liker turbaserte kamper, og hadde ikke hatt noe imot å se det igjen her. Men jeg kan med hånda på hjertet si at dette har blitt mitt nye favorittkampsystem I hele Final Fantasy-serien. Det ganske mange spill.
Jeg bruker en del store ord nå, og det er fordi jeg virkelig har kost meg med denne gjenfortellingen av starten på Final Fantasy 7. Som fan av originalen er det helt magisk å se en bit av det brakt inn i moderne tid på denne måten. Hver scene er så mye større og så mye sterkere, hver figur så mye tydeligere, og hvert område så mye mer levende. Det er vanskelig å se for seg hvordan det kunne blitt gjort bedre. Når det er sagt, er det også mye nytt her. Områder, figurer og plotlines som aldri var en del av originalspillet. Og der er resultatet litt mer blandet for min del. Naughty, naughty! Until one of our flames is forever extinguished, our heads will never rest! Fight for me! Mye er med på å forsterke Midgard som sted, men det er også en del dungeons og quester som er bittelitt for lange. Ikke ofte, men av og til føles det som om ting blir dratt ut litt for mye for å forlenge spillet. Og det hadde nok hatt godt av å bli trimmet et par hakk ned. Jeg kjedet meg aldri mens jeg spilte, men av og til tok jeg meg i å bli litt utålmodig på veien mot neste store historiedel. Remaken slår meg også som litt kåtere enn originalen. Det synes jeg er litt morsomt. De kvinnelige rollefigurene i spillet legger ikke skjul på at de synes Cloud er en ganske stram liten mannebiff, og i klassisk anime-protagonist-stil aner ikke han hvordan han skal forholde seg til det i det hele tatt. Halla Cloud, du har ikke lyst til å komme hjem til meg i morgen kveld, få litt god mat og stearinlys, så skrur vi av lyset og klær av oss og ser hva som skjer, og med det så mener jeg at vi har skikkelig masse sex, du og jeg, i morgen. Jeg lurer så på hva hun vil! Det er også ting her jeg ikke kan snakke om uten å gjøre dette her til en spoiler-anmeldelse. Så jeg velger å la være. Men vær bevisst på at det tas noen valg på slutten av spillet, og hvis du har spilt originalen kommer du til å ha meninger om det. Sannsynligvis ganske sterke meninger, den ene eller andre veien. Jeg for min del trengte noen dager på å prosessere det og sortere mine egne tanker, som jeg kommer tilbake til senere i en spoilercast, men jeg er i hvert fall ikke mindre spent på fremtiden til serien enn jeg var. I'd say we're owed compensatory damages. How stupid can you be? It's crazy simple. Compensatory damages is like, it's like compensation for damages. Oh, yeah. That's what you get when you, when somebody else. Mange som ikke har spilt originalen lurer nok på om dette er et bra sted å hoppe inn. Det er egentlig ikke jeg riktig versjon til å svare på, siden jeg kjenner originalen såpass godt. Men det jeg kan si er at dette er et skikkelig imponerende spill, uavhengig av hva det er basert på. Som fan vil du nok sette enda mer pris på oppdaterte scener og locations, men jeg tror dette spillet har nok i seg som faller i smak hos de fleste. Final Fantasy VII Remake er noe som aldri har vært gjort før. Det er en adaptasjon av et av tidenes mest elskede spill, gjenfortalt, utvidet og bygd fra scratch som en serie. Jeg aner ikke når vi får se neste del, eller hvor mange deler det vil bli til slutt. Men dette er en reise jeg virkelig ser fram til å fortsette på. Hvis jeg skulle infiltrert 70 etasjer i skyskraperen til Shinra, hadde jeg uten tvil tatt med meg Patreon-backer Ole Ragnar Randen. Tusen hjertelig takk for at du backer oss, spesielt nå som hele verden er såpass annerledes. Stay safe alle sammen, og ta vare på hverandre. You can back out if you're scared. You've got this, come on! Ah, shit! That's how it's done. I knew you could do it! Your form's looking good! Let me see you sweat! Not bad at all. That's how it's done. You've got this, come on! Not bad at all. That's, yeah! Feel the burn! I knew you could do it! Your form's looking good! I knew you could do it! You two are doing awesome!
That's how it's done. Not bad at all. I knew you could do it. You got this. Come on. Your form's looking good. I have faith in you guys. Det vi ikke visste på E3 2015 var at dette ikke blir et spill...